Ja, Herre Jesus, vi fortsetter å be til deg, for det er deg vi er avhengige av. Vi trenger din nåde for å kunne gjøre en nådegjerning. Og det ber vi om for den enkelte tilhører her. Og så ber jeg, Herre, også for min egen del, om at jeg selv må få trø tilbake, og at det er du som får trø fram. Og så ber jeg om å få si det rette, og på den rette måte. Amen. Vi leser i forrige time fra kapittel 2 i 1. Peters brev, og jeg vil lese opp igjen det 7. verset der. Der det står at æra hører altså dykk til som trur. Men for de vantruende har den steinen som bygningsmennene vraka bort, hjørnestein og snovestein og støyteberg. Æra hører altså dykk til som trur. Hva æra er det er tale om her? Jo, det er det at det en er ei utvalgt ett. Det er det at en er et kongelig presteskap og et helligt folk, så det skal forkynne hans stordom. Og hva er Guds stordom? Jo, det er Guds egenskaper. Det er Guds egenskaper, så er hans stordom. Derfor er det bare én Gud, og det er bare han som er slik, så han har åpenbart. Og så står det at forkynner hans ord, så kalte dere, altså han har vært aktive, overfor de som har fått den æra, som kaller dere fra mørket og til sitt underfulle ljos. Det er stor ære. Det er stor ære å være kallet av Gud. Men så er det slik at når dette ikke blir tydelig forkynt, så er det altså mennesker som kommer fram med sin egen variasjon på dette som har med Guds forhold å gjøre. Og Pascal, han sier det veldig treffende. Han sier det slik at menneskets ånd er slik at når den har vedtatt å omvende seg, tror den straks den har gjort det. Og det tror jeg er en veldig utbredt oppfatning. Det er på en måte det naturlige mennesket, sin naturlige religiøsitet, så tenker slik at når en har vedtatt å omvende seg, så tror en straks at en har gjort det. Og kanskje så har forkynnelsen de senere årene også dreia veldig sterkt over i retning av denne oppfatning. Og derfor så hører vi mye forkynnelse, så egentlig legger til grunn at
det med hvordan du ble en kristen og det å bli en kristen, det får liksom være opp til den enkelte. Og så legger en det til grunn for det en skal si. En vil jo prøve å føre forsamlingen og den enkelte videre på den enkelte sitt vedtak eller beslutning. Og så blir på en måte spørsmålet, hva skal en da forkynne inn i en slik en situasjon? Der folk ikke lenger har problem med synd, og der de ikke har problem med frelsesvisshet, men der det egentlige problemet dreier seg om det åndelige mennesket, og hvordan jeg kan få utvikle meg som et åndeligt menneske. For egentlig så kan vi si at den som har vedtatt å omvende seg, og så dermed tror han har gjort det, så bestemmer personen egentlig selv over sin tro, i stedet for at det er troen som bestemmer over mennesket. Menneskeånden, den kan utrette så mangt, men det er ingen som makter å få hjertet sitt til å bare leve for Gud og ikke leve for seg selv. Det umulige, det ligger i Guds stordom. Om ikke han kommer til oss, så kan heller ingen andre komme til han. Menneskeånden, den kan forbedre, den kan reparere og pusse opp seg selv, og både gamle og ny religiøsitet og lærdom er behjelpelige med dette. Guds stordom, derimot, river alt dette ned til grunnen for å gi plass til noe helt nytt. Alt dette av Gud, vet du, der jeg taler om. Når alt har blitt nytt. For å gi plass for noe helt nytt, rent og klart. Og det må skapes ovenifra. Det er et under som skjer i hans underfulle lys. Så opplyser oss både om hvem vi selv er og hvem Kristus er. Evangeliet. Lov og evangelium. Hovedsaken i det nye livet, det er ikke først og fremst hvordan dette livet ytrer seg. Men hovedsaken, det er selve livsgrunnen. Og for dere som ikke var her i år, så skal jeg sitere opp igjen det ifra Luther. Der at han taler om dette med tru og regn og sai og klar. Og det er jo der han sier at jeg kan aldri få troen ren og saken klar uten at jeg ser meg selv uten noen nådens verk i sjelen, uten omvendelse og helliggjørelse, uten anger og tro, og at jeg har all min trøst i Kristus alene, at han har gjort alt og fortsatt gjør alt for meg. Det er altså livsgrunnlaget. Å skilje det som vi eier i Kristus, og det som skjer subjektivt i oss selv. Selvbestemte tro, den har egentlig seg selv som livsgrunn. Og utifra sitt eget hjerte så kan mennesket tro på det overnaturlige. Det kan også bestemme seg for å omvende seg. Det kan ønske å være en god kristen. Det kan ønske å bære sitt kors med Guds hjelp.
men likevel være en fiende av Kristi kors. Og menneske, det tror Guds hjelp gjelder det mulige. Og at en sjøl duger til noe så det er verdt for Gud å satse på og hjelpe fram. Vil gjerne lære av Jesus, være som han. Og i dag så forkynnes det jo at Jesus, han var i grunnen, han hadde lagt av seg all guddom, og han var et vanlig menneske, og det han gjorde, det gjorde han i kraft av den hellige ånd, og derfor så er vi i samme situasjon som Jesus, og kan gjøre akkurat det samme som han. Ja, til og med større ting. Altså, en ser på seg selv som en som bare skal lære, se hvordan Jesus gjorde, og så prøve å gjøre slik som han. Men det som de ikke skjønner, og det som er vanskelig for mennesker å skjønne, det er at Jesus kan ingenting lære oss uten at vi er fødde til livet under hans nåde. Og så er det altså nådens gjerninger som begynner å virke. Men det er en følge av å være fødde inn under livet, nådelivet. Vi vet at Saulus, han arbeidde dag og natt for å være lydløs og rettferdig i forhold til loven. Og han gikk med liv og sjel inn for det høyeste målet det går an for et menneske å sette seg. Og Nikodemus, han var også nok klar for å ofre seg enda mer eller han til da hadde gjort, når han kom til Jesus om natta for å bli lært av han. Gudsforholdet, både for Paulus og for Nikodemus, det var blodigt alvor. Det gjaldt deres frelse og evighet. De drev ikke noe skuespill, og de var heller ikke bevisste hyklere. Til tross for dette, så ble fariserer og saddukerer som gruppe skildret som slanger og ormungel av Jesus. Det som var felles for dem, overgikk de individuelle forskjellene som kunne være veldig store imellom de. Det som var felles for fariserene, det var oppfatningen av at Gud skulle ha vederlag for sin nåde og frelse, og de var opptatt av hva og hvor mye han egentlig forventet av de. Og så gjaldt det å finne et balansepunkt imellom godt og vondt, slik at det var deres situasjon på oppgjørsdagen. Da skulle det være balanse imellom godt og vondt. Problemet det er bare at den dagen blir ikke slik som de forventet. Og den blir nok heller ikke slik som mange andre forventet. For vi vet i Matteus 25, Der er det en oppgjørsdag. Og der er det noen som står til høyre, og der er det noen som står til venstre. Og de på høyre siden, de ber om å komme og blir kalt for mine velsignede. Og så blir det da sagt, alt, reknet opp alt som de hadde gjort. Men
de undres disse, og de spør, ja, men hva tid hadde vi gjort med dette som du nå nevner? Og det viser på en måte en ting, og det er at nådegjerningene, de er skjulte for oss i himmelen. Du må aldri prøve å føre noe regnskap over nådegjerninger. Og de ser du ikke. De ser du ikke. De er skjulte i himmelen. Og derfor så sto de på høyre side og undret, hva tid så vi deg i fengsel og besøkte deg? Hva tid så vi deg tyste og ga deg noe å drikke? Altså, de forsto ikke dette. At de kunne bli tillagde disse ting. Og at de til og med ble kalte for mine velsignede. Men de på venstre sida, for de var det helt motsatt, de undres på hva tid de ikke hadde gjort det som Jesus sa de ikke hadde gjort. Når han rekna opp at jeg var i fengsel, og dere så ikke til meg, og jeg var tyst, og dere ga meg. Og så lurer de, hva tid? De mente faktisk de hadde gjort det. Og de mente faktisk at Jesu dom måtte være feil. Slik som de vi refererte til i forrige time. Vi vet ikke hva Nikodemus hadde i tankene når han kom til Jesus. Men vi vet i alle fall at han kom ikke med et konkursbu som ikke kunne gjøres opp, slik så tollerne og synderne kom. Han lignet mer på en rike som ville lære hvordan han kunne bli rikere. Og som en øvste blant jødene, som det står om han, så kjente han godt loven, og han ville nok gjerne ha større innsikt i Guds rike. Før han bærer fram sitt æren for Jesus, så helser han Jesus både med ære, respekt og ærefrykt i sin egen ånd. Meister, sier han, slik så også den som rike rådsmannen som vi leser om i forrige time, han tiltalte han også med respekt. Og Nikodemus, han sier, meister, vi vet du er en lærer kommet ifra Gud, for ingen kan gjøre det slik så tegn som du har gjort. Jesu reaksjon overfor den religiøse menneskeånd, så egentlig Nikodemus her representerer, er det veldig viktig å legge merke til. For før Nikodemus får sagt noe mer, eller uttrykker ære og respekt for han, så bryter Jesus han av. Jesus kunne jo blitt overveldet av slik en uvanlig tale ifra en av de øvste blant hans egne folk. Det var jo ikke det som var det daglige i møte med deg. Og så kunne han jo ha ventet spent på hva var det nå som lå Nikodemus på hjertet. Men det ser ikke ut så Jesus er interessert i det. I stedet så svarer han straks på et spørsmål som Nikodemus selv ikke kunne komme på å stille. Og det gjaldt det helt grunnleggende. Hvordan i det hele tatt komme inn i Guds rike? Og så lenge dette var uklart, så kunne ingen annen opplysning eller kunnskap om Guds rike bli til gagn for ham. Det guddommelige svaret som denne dydige og gudfryktige rådsherren får, det river plutselig bort
hele livsgrunnlaget hans. Han har altså like lite med Guds rike å gjøre som et barn har med denne verden å gjøre før det er født. Og han tror at gudsforholdet hans egentlig bare trenger å utvikles og styrkes. Men Jesus sier, der er ennå ikke noe åndelig liv i deg, Nikodemus. Forbedring eller forandring av livet hans, det hjelper han ingen verdens ting. Han må først bli en annen enn den han ble ifra sin naturlige fødsel av. Og dette blir sagt til en mann som i mange år hadde arbeidet for å gjøre Guds vilje. Sikkert hadde kjempet imot og vunnet over mange fristelser, og som var en lærer av Israel. Kanskje så hadde han både i egne og andre sine øyne nådd svært langt, slik så også denne fariseeren som vi hører om, som kom til tempelet for å be, der sammen med tolleren, slik så han mente. Han var kommet langt. Og så hadde han ikke engang kommet til begynnelsen. Der ligger en veldig dramatikk i dette. Hvordan det naturlige religiøse mennesket kan bedra seg selv. Han var ikke engang kommet til begynnelsen. Og Søren Kierkegaard, han sier en plass at begynnelsen, det er ikke noe som vi begynner med, men det er noe som vi kommer til. Og det stemmer nøyaktig her med Nikodemus. Det han hadde begynt med var ingen begynnelse. Men når han kom til Jesus, så kom han til begynnelsen. Og Jesus begynte med en gang for å gjøre Nikodemus oppmerksomme på seg selv. Og så kan vi spørre, hvordan er det vi stiller oss til slike åndelig søgende mennesker i dag? I møte med enkeltmennesker, så kan ingen granske hjerter og nyrer slik som Jesus gjorde. La det være klinkende klart. Men der er noe prinsipielt i dette som fremdeles gjelder. Og det er at for å få vite mer om Jesus, så måtte Nikodemus først få vite mer om seg selv. Og hvem han selv var. Hvis ikke, så ville Jesus bare blitt gjort til en ressurs for å tilfredsstille den søgende Nikodemus sine egne behov. Og det er ikke Jesus interessert i. Før Nikodemus i stilling var avdekt, så ville ikke det Jesus sa om kåparormen, eller det han sier i Johannes 3,16, om at det så elsket Gud verden, og så videre, at han gav seg selv den enbårne. Det ville ikke hatt noen mening hvis ikke Nikodemus i stilling først hadde blitt avdekket. Før den falske grunnen han sto på i møte med Jesus, og så han selv hadde det hensikt å bygge videre på, før den ble tatt bort, så ville ikke dette hatt noen betydning. Og det gjelder til alle tider. Og slik er det på en måte også forkynneren sin oppgave og plikt, og svare på de alvorlige spørsmål, så tilhøreren av seg selv
ikke stille, vil stille eller ønske å høre. Hvis en ikke vil det, så kan en altså tale til åndelige oppbyggelse på falske premisser. Gjøre den som er på usikker grunn enda sikrere enn han er, og så vil det føre til det motsatte overfor den som er på sikker grunn. Det vil altså ha motsatt virkning på hva folk dette en hører til. For en tid tilbake, eller det er jo blitt år, tida går fort, så oppstod dette begrepet å være søgervennlige. Poenget bak dette, det var å komme det søgende mennesket i møte ut fra hans spørsmål og ønske. Vi vet det ble gjort undersøkelser der folk skulle få gi uttrykk for hvordan de ville ha det og ønske å ha det hvis de skulle komme til et kristent møte. Og dermed så gikk en inn for å gjøre alt relevant. Det var et ord som ble brukt. Det måtte være relevant. Arbeidet måtte gjøres relevant. Og dermed så endret en på møtestil. En endret på lokaler. Noen plasser, hvis det hang et kors, så dekket de over det. For det at møtelokalet, det skulle liksom være mer nøytralt. Og så måtte musikken bli relevante. Og hva er relevant musikk for en som lever i verden? Det er jo popmusikk. Og det er jo så paradoksalt at det burde ikke engang stå til diskusjon. Men du kan tenke deg selv at når popmusikken blir produsert og lagt og spilt for å underholde verden, hvordan vil du da gjøre med dette underholdningsaspektet eller elementet når du skal kombinere det med det alvorligste? Guds ord. Så ikke, der er ikke en bokstav i Bibelen som er egnet for underholdning. Men hvordan vil du da ikle dette levende Guds ord et element av underholdning? Det var det som skjedde, og det er det som skjer. Og det påstås at det som har med musikk i kristen sammenheng, den debatten, den er død. Ja, dessverre så tror jeg også at det der føler mye død med det. Men altså, musikken, talemåten og budskapet. De yngste ikke å bli utfordret, ikke yngste de å bli sett på valg, men de ville få på en måte kristendommen presentert, slik at de da kunne sitte og vurdere om dette var noe for deg. Ja, det er å være søgervennlige. Og så kan vi spørre, var Jesus søgervennlige på en slik en måte i forhold til Nikodemus? Nei. Jesus, han gikk stikk imot dette. Men i sannhet så var det Jesus som var søgervennlige.
For han møter Nikodemus med sannheten. Og ga Nikodemus anledning til å bli frelst, og han ble det sannsynligvis også. Vi ser senere at Nikodemus blir nevnt i forbindelse med Jesu død. Hvorfor oppstod reformasjonen med Luther? Jo, det var fordi at han svarte på et spørsmål som ikke ble stilt i hans samtid. Hvordan blir en synder rettferdig for Gud? Det var en oppskrift som alle hadde. Og storparten prøvde å følge, og Luther. Og hvorfor trenger vi ny reformasjon i dag? Jo, av samme grunn. Men så kan vi spørre, er det relevant så lenge at folk ikke har problem med sin synd? Som forkynner, så vet jeg hvor lett det er å vilje være relevante og aktuelle i forhold til det som blir etterspurt. I forhold til det folk vil ha. Og det er så lett for en forkynner å bli forsamlingen underdanig. Det vil si, tale og handle på forsamlingens premisser. I stedet for at en forkynner, han skal være underdanig sin Gud og ingen andre. Han skal være underdanig Guds ord. Og så må vi spørre, hvor har det blitt av Jesu utfordring i dag? Hva tid ble du utfordret på det? Hva var forutsetningen når du kom til møte i kveld, for eksempel? Var det at du nå ville hjelpes videre ifra det punktet du mener du var kommet til? Ja, men det håper jeg inderlig at alle har begynt på den rette grunnvollen, og at du kan bli ført videre der. Men våger du slippe til dette spørsmålet ifra Jesus? Dette at du ingenting får å lære, og du får ikke noe hjelp, uten at du er født på nytt. At det har begynt et nytt liv. Det er dette som skal hjelpes videre. For det er det som skal inn i evigheten. Og inn i saligheten. Hvor er det blitt av Jesu utfordring i dag? Den er jo grunnleggende for alt åndelig liv. Både i heim og i forsamling, i tale og i lære. Og hvis dette er uklart, og får lov å forbli uklart, og en heller forsamlingen i sammen, og får forsamlingen til å øke på et uklart grunnlag, så bommer vi på alt. Han arrangerer så mye møte en vil, en bommer på alt. Hvis ikke grunnen vi bygger på er klarlagt. Og hvis ikke de som bygger på usikker grunn, kan få nåde og hjelp til å flytte over på den sikre grunnen. Så trua blir reine, og saia blir klare. Det er det alt kommer til å dreie seg om. På den store dag var trua reine,
så var saja klar. Og derfor så er det at Guds ord og Jesus her måtte stille dette grunnleggende, alvorlige spørsmålet. Så du vet, Nikodemus, han ble totalt forvirret utifra dette. Og han forstod ikke hvordan dette kunne gå an. Nei, for han trodde at det var det mulige han skulle få hjelp til å utføre. Og så blir han altså stilt overfor noe umulig. Hvordan skal det gå til? Det står om at i Korinterbrevet 2 og kapittel 7 og vers 10 så skriver Paulus at sorga etter Guds hug verker omvending til frelse. Og det var slik ei sorg så Jesus skapte i Nikodemus. Men verdens sorg virker død. Så hvis vi vil prøve å lindre verdens sorg, altså det er forskjell på det å være vonde og ha lyst til det vonde, altså være en synder, og det å ha det vondt i denne verden. Men en forkynner er ikke først og fremst utsendt for å hjelpe de som har det vondt i denne verden, men de som er vonde og har lyst til det vonde. Så er fortapte syndere og ikke har noe grunn og grunnlag å bygge på i seg selv. Jesus han sier i Johannes 7,18 at det er den som taler av seg selv, han søker sin egen ære. Gud hjelper oss. Den som synger av seg selv, søker sin egen ære. Den som vitner av seg selv, søker sin egen ære. Den som taler av seg selv, søker sin egen ære. Men den som søker hans ære, for han som har sendt han. Ser du det? Han som har sendt han. Altså, Guds vitne, de er Guds sendebud. De er utsendte. De har fått noe så er til ære for Guds navn, og det vil si det er til frelse for syndere. For det er det som er til ære for Guds navn. Og så sier han, den som søker ære for han som har sendt han, han taler sant, og der er ingen urett i han. Og det sa altså Jesus om seg selv. Og så kan vi se Paulus, der han ba efeseren om forbønn for at det måtte bli gitt han ord. Når han åpner munnen sin, så han med frimod kunne kunngjøre løgndommen i evangeliet. Altså han måtte bli gitt ord. For her er det en guddommelig løgndom. Og den kan vi ikke bruke vår fornuft til å legge ut. Men det måtte bli gitt han ord når han åpner munnen, så han med frimod kunne kunngjøre løgndommen i evangeliet. Budskapet måtte være stadfestet av den hellige ånd. Så alene kan tale til sjelers frelse. Og i Romerbrevet 8, vers 26-27, så heter det at ånden kommer oss til hjelp
kommer til hjelp for oss i veikskapen vår. Legg merke til det. Veikskapen vår. For vi vet ikke hva vi skal be om, slik som vi burde gjøre det. Og der sier jeg til Gud, du må komme meg til hjelp i min skrøpelighet, for jeg vet ikke hva jeg skal tale om, slik så jeg bør det. For det vet bare Gud. Og det tror jeg vi trenger en forkynner vekkelse på dette området. At ånden kommer oss til hjelp i vår veikskap, for vi vet ikke hva vi skal tale om, slik som vi burde gjøre det. For da får vi det budskap som ligger på Guds hjerte i forhold til situasjonen, både for den enkelte og oss som forsamlinger. Eller kanskje vi vet det. Kanskje vi har blitt eksperter på det. Hva vi skal tale om. Og at skrøpeligheten den ikke er så stor lenger iblant oss forkynnere. Og så står der, men anden selv går i forbønn for oss med sukk som det ikke finnes ord for. Tenk det. Hvorfor gjør han det? Hvorfor sukker ånden? Jo, for det at han har kanskje vanskelig med å komme til ordet. Og så sukker han. Han går med i bønn for oss med sukk, så det ikke finnes ord for. Og det tror jeg han har gjort mange ganger for meg. Han har sukket. Og så har han ropt til Gud for meg. Uten ord, men med sukk. Og så står det at han som gransker hjertet, han vet hva ånden trår etter, for det er etter Guds vilje han går i forbønn for det hellige. Vet hva ånden trår etter. Han trår etter å få bringe evangeliet og lyset fram til deg som er i mørke og trelldom. Jeg må prøve å gå til avslutning. Tru og rein og sai og klar. Det er i seg selv et guddommelig under. Og det er bare åndelige virkemiddel som kan være nyttige her. Det som fungerer i verden, det vil ikke fungere her. Tvert imot, det vil være ødeleggende. Men det åndelige virkemiddel, og det er nådegaver, og det er først og fremst Guds levende ord, og alvor i Guds ord, hele Guds råd til frelse. Det er det som er ånden sine virkemidler. Og det er også det hellige samfunn. Nå skal jeg prøve å avslutte. Da vil jeg gjøre det med å gi et eksempel på dette med som vi på en måte har snakket om. Og dette med rettferdiggjørelsen, selv om vi ikke har gått direkte inn på det som Guds ord
taler om i forbindelse med dette. Men dere vet at det der står om Josva, ypperste presten, der han sto for Herrens engels åsyn, og der at Satan sto på siden av han og anklagte han, og at han var kledd i skitne klær. Det som der skjer med Josva, det er at han blir avkledd, og så blir han påkledd. Og det er det rettferdiggjørelsen dreier seg om. Det å bli avkledd, de skitne klær, og så er det å bli påkledd rene klær. Det var det som var reformasjonens store sak. Når nå Josva sto der i disse skitne klærne og ikke kunne forsvare seg, hva gjorde han da? Jo, han gjorde ingenting. Ja, men hva sa han da? Jo, han sa ingenting. Men det kan godt tenkes at han sto og skalv, og at han var engstelig og redd, og kjente angsten djupt inn i sin sjel, der han sto i skitne klær for engelens åsyn. Men så står det noe at engelen tok til ordet. Himmelen grep inn. Engelen tok til ordet, talte til en som sto han til tjeneste, står der i den danske Bibelen. Jeg tykte det var så fint uttrykk. I vår Bibel så står det at da han talte til en som sto ved siden, men i den danske Bibelen så står det altså at han tok til ordet, og talte til en som sto han til tjeneste. Og så sa han, ta de skitne klærne av han. Hvem var det som stilte seg til tjeneste for at du skulle bli avkledde dine skitne klær? Hvem var det? Jo, det var han som sa, se her er jeg, send meg. Han stod til tjeneste for syndere. Men så sa han noe til Josva. Noe som var spesielt adressert til Josva. Og det var dette. Til Josva sa han, «Sjå, jeg tek misgjerninga di bort ifra deg. Og så klær jeg deg i høytidsklær.» Og i den danske Bibelen står der, du skal få høytidsklede på. Det er det dreier seg om. Og det er den anledning som også er her i kveld. Du kan bli fullstendig avkledd, din skitne kledning. Og du kan bli fullstendig ikledd, høytidsklær. Slik at portene blir sleie på hvitt gap i himmelen når du kommer. De som var rede, de gikk inn til bryllupet. Dette er måten å være rede på. Gud velsigne deg, den enkelte.